for noen dager siden, bare denne uken, så vant du altså Grand Slam Masters-turneringen mot de beste i verden. Og det gjorde du helt uten hjelp fra din trener Garry Kasparov, som vi så her. Hvorfor tok det slutt med dere? Det var jo... Kasparov har jo veldig mye positivt med seg. Altså, han er jo en av de beste spillerne noensinne, kanskje den beste. Og han har enormt mye kunnskap om sjakk og om motstanderne mine. Og han har kanskje den største åpningsdatabasen i verden, så han har veldig mye å komme med. Men han er jo også veldig krevende, da. Veldig intens, forventer veldig mye av meg. Tar det jo ofte også veldig personlig da, når ting ikke går veien. Reaksjonen hans har liksom vært, hvordan kan du gjøre dette mot meg? Men det er jo selvfølgelig fantastisk at han engasjerte seg på den måten. Men gikk han da litt på nervene, rett og slett? Ja, det er klart at jeg har jo et stort ego selv, selvfølgelig. Og altså, jeg liker jo... Jeg vil jo gjerne ha råd, men jeg liker jo ikke å bli fortalt akkurat hva jeg skal gjøre. Det gjelder, i hvert fall når det gjelder sjakk. Du vil ha kontrollen selv, rett og slett? Ja, altså, jeg vil jo ende opp med å gjøre beslutningene selv, selvfølgelig. Ja. Du er litt som Percy. Ja, kanskje det. Vi er på en måte 3 programledere som sitter her. Ja, du är hårt klämd där. Ja, jag är hårt klämd. Dere er jo, du og Kasparov var jo også ganske ulike som typer, det kunne man jo se allerede på det klippet her. Har det noe med en kultur, at han kommer av en helt annen kultur enn deg? Ja, altså, det er klart at Kasparov kommer inn i et rom, samme hvem det er, så dominerer han. Altså, det gjør jo ikke jeg på samme måte da, men han kommer jo fra en kultur i kanskje gamle Sovjetunionen hvor det var viktigere, altså eneste måten å komme seg fram på, det var selvfølgelig hardt arbeid, men man måtte også være litt brautende da. Så vi nordmenn liker vel å tro at vi ikke er på den samme måten da. Når du spiller, så kan man veldig vanskelig se på deg hva du føler. Du skjuler følelsene dine. Føler du noe? Ja, altså, det er jo ofte jeg er nervøs, og det er jo... Man har jo alle slags følelser i partiet, altså noen ganger man er nervøs, og så noen ganger så er jeg veldig fornøyd og stolt over måten jeg spiller på. Noen ganger er jeg jo da irritert over at jeg spiller dårlig, eller fordi motstanderen spiller dårlig. Men hvorfor viser du ikke noen av disse følelsene? Nei, altså, det er jo det er begrenset hvilke følelser man kan vise i sjakk. Da. Altså, man kan jo ikke egentlig løfte hendene i været hvis man har vunnet, eller noen ting. Men det er klart at det er jo bare noe jeg har lært meg til. Jeg prøver å ikke gi bort for mye med ansiktsuttrykket. Altså. Men er du selv så bevisst på kroppsspråket ditt at du kan bruke det til å manipulere situasjonen? Jeg er nok ikke veldig god på det, men jeg prøver noen ganger litt. Da, for eksempel i fjor mot Kramnik i London. Din erkefiende, må man vel si? Ja, han er jo tidligere verdensmester og var fortsatt blant de beste spillerne. Så sto jeg offiser under. Det gikk mot tap, men jeg følte da min siste mulighet var å prøve å få ham til å gå i en felle. Ved å tillate en kombinasjon som så ut til å være helt avgjørende. Da. Men så da gjorde jeg trekket da, som tillot den kombinasjonen, og så prøvde jeg å se litt, gjøre det trekket rett og slett som en slagen mann, en som gjør et av de siste trekkene før han gir opp, og det funket denne gangen da, så gjorde han den kombinasjonen
veldig raskt, og så viste det seg at det var ikke så lett å vinne likevel. For du spilte, rett og slett? Ja, det var en ganske billig form for skuespill. Det burde ikke ha funket, men det var... Jeg sier ikke at det var eneste grunnen til at han gjorde feil der, men det var i hvert fall en av grunnene da, tror jeg. Hvordan forbereder du deg da? Hva viktig for deg? Det viktig hvordan du spiser, hvordan du sover? Altså, hva spiller inn? Jeg liker å stå opp bare et par timer da, før runden for å ha... For å ikke bli alt for nervøs for partiet. Hvis jeg har for mye tid, så går jeg rundt og tenker, og så blir jeg nervøs, og så kommer det negative tanker, og så blir det ikke noe bra. Men jeg føler også jeg er ganske fresh i hjernen, da, bare noen få timer etter at jeg har stått opp. Kanskje 3-4 timer etter at jeg har stått opp. Men hvis matchen er på ettermiddagen? Ja, da må jeg bare sove lenge, da. Så du sover strategisk på, altså? Ja, altså, du kan si to ting, at jeg sover strategisk, eller at jeg bare er et B-menneske. Men jeg liker å også tro at det hjelper meg, da. Er du sovemenneske? Sover du mye? Ja, jag sover överallt. Bilar, flygplan. Jag kan sova stående som en häst. Det lärde jag mig det militära. Jag sover även på biografer och teatrar och andra ställen. Tyvärr. Om du somnar nu, ska jag väcka dig? Nej, jag tyckte han var intressant och somnade inte på det. Det gör jag inte. Du har også en gang sagt at humøret ditt spiller en rolle. At det er viktig for deg å ha et ikke for bra humør. Altså, det er klart, når jeg taper i sjakk, så blir jeg forbannet, for det skal jo ikke skje. Så da, det er klart, da blir jeg jo sur, og da kommer ikke humøret mitt til å bli noe bedre før jeg har tatt revansj og vunnet. Så blir du bra av å være sur? Ja, altså, jeg tror det kan hjelpe meg at jeg får den energien da ut i spillet. Altså, det er klart at man må ikke dra det for langt. Man må jo fortsatt spille ordentlig sjakk. Altså, tenke man må ikke bli barnslig. Nei. Men jeg tror det hjelper meg å være skikkelig forbannet før... Da spiller du bra. Ja, jeg tror det. Det er kommet en bok om deg som norske forfatteren Hallgeir Opedal har skrevet. Og det er en bok du har bidratt til. Og der beskrives du som følger, og det er veldig spesielt at du har bidratt til den, for der beskrives du altså som arrogant. Er det sant? Ja. Ikke ubetinget, men enkelte ganger, Tittar du på mig? Ja, men du er jo det du også. Titta på intervjuobjektet. Og så beskrives du som Surya, det er jo bekreftet, asosial. Også ikke ubetinget, men i enkelte tilfeller, ja. Og så sies det at du har et veldig slapt håndtrykk. Ja, altså det er ikke helt sant, synes jeg. Men det har kanskje blitt bedre. Jeg synes i hvert fall ikke håndtrykket mitt er veldig slapp nå. Hva sier et håndtrykk om en mann? Ja, jag har aldrig tänkt på det faktiskt. Jag känner. Nej, det var ju jäkla bra. Ingen fel på det. Nå var du var Ingen fel på det forberedt. handtrycket. Jeg er forberedt. Nei, det var ikke noe godt eksempel. Men ja. En del av de här stora mästarna, de var lite knäppa ju. Du vet han Bobby Fischer och en del andra. Det verkar vara en helt normal ung man ju. Varför är du så? Er du en helt normal ung mann? Altså, hvis Percy sier Ja, det, så... Du har ganske ekstreme mål, i likhet, må jeg si, med Percy her, så du er jo litt sånn på verdensherredømme. Det er jo ikke, du vil jo ikke bare være nummer 1 i sjakk i verden, som du er nå. Du vil dominere, så vidt jeg forstår, sjakkverden, over lang tid. Ja, altså, det er klart at jeg har jo ikke noen illusjoner om at jeg har en perfekt sjakkforståelse, at jeg kan spille perfekt sjakk. Men jeg synes jo fortsatt at selv om jeg da er nummer 1 i verden og ofte vinner de turneringene jeg spiller, det fortsatt gjør mye dumme feil. Og jeg tenker jo da, hvis jeg greier å luke vekk de dumme feilene, så kommer jeg jo til å bli enda bedre da, og mer dominerende også.
Men du er den beste. Du er jo det nå. Ja, jeg er jo verdensrankingen sier at jeg er den beste nå, så den lyver ikke, håper jeg. Magnus Carlsen. Takk for at du